Da har vi kommet til hest nummer 2, Lucky Ana. Det ei hoppe etter Modin og Ste Ana. Det Per Vetle Kals fra Gjerstad som eier og trener hesten. Per, hva kan du si? Du har grei et mønsterløp. Det gikk jo fint, og nå det på tur til å ta et telt, kanskje? Jeg skal ta et telt til søndagen og håper det går bedre enn det forrige, så jeg blir veldig moro. Ja, men det er greide kravet, det det viktigste. Ja, det det viktigste, men det litt moro å ha litt å gå på. Ja da, men hvordan har treningen vært siden vi treffes her i vår? Nei, jeg har blitt mye bedre i fart og styrke og alt som er, så utviklingen er det. Så du har fått kjørt litt hurtig med og fått opp dampen litt, Janne? Ja, hun er veldig flink på det. Ja. Hva slags opplegg har hun om dagen nå? Nei, det går mye jogging, og ikke så mye full fart. Kjører ikke noen intervaller eller noe sånt? Nei, ikke enda. Jeg har tenkt å ta ut på vinteren. Ja, da har du litt å gå på da. Du har fått lagt mye grunntrening i hesten, altså. Ja, det er det. Det virker veldig fint nå. Transportere, få på og ta bilen, går bra? Ja, det går veldig fint. Har du hatt mange hester du trener selv? Jeg har hatt ponnier, men dette første store hester. Så du kommer fra ponnitravet? Ja. Du er mer smak å drive med store hester? Ja, det er det. Ja. Så du, det er hele fremtiden her. Ja. Ja, da blir det spennende å se i banen også for å lykke til på neste mønstersløp. Og så til start neste år. Takk for det. Ja. Da har vi kommet til hest nummer 8, MC-Frøya. Der jeg hoppet etter HG Balder og MC-Guri, Berit og Sigmund Paulsen fra Skien. Eier hoppa, og MC-Frøya, hun har tatt begge mønstersløpa. 14.9. på 2.05.9, det ble ikke godkjent, men så gikk jeg 18.10. på 56 blank. Litt utur første mønstersløpet, men etterpå gikk det veldig fint. Og treningen har vært siden sist vi møttes? Nei, den har vært, håper jeg, nesten ukomplisert. Vi fikk et avbrekk i sommer, fikk et spark, så... Så da kikket jeg en 4 uker på beite, sånn på ettersommeren. Så. Det kan hende hadde, kanskje hadde gått da, bare gå ut litt? Ja da, for all det. Jeg tror ikke det har satt han også veldig tilbake. Ja. Har ikke vært noen utfordringer med temperament eller redde ting? Nei, det var veldig greit. Ja. På å ta bil og gå fint? Ja, kjempegreit. Så du har fått lagt mye bra arbeid på, skjønner jeg? Ja, og så trener jeg veldig mye sammen med en eldre hest da. Enten ikke vi kjører sammen, eller så har han på leietommer eller litt sånn. Helt sånn det passer. Sånn fremover nå? Fremover nå. Det er det opplegget vi fikk nå sist. Ja, det følger jeg opplegget av Gunnar. Ja. Det tar jeg bra. Begynner å følge det nå. Ja, ja, flott det. Så får vi se. Ja. Tre på å trene på gjennom vinteren. Det blir lite banekjøring på vår del nå, som vi ser. Legger litt grunntrening. Ja, det blir jo trene mest mulig nå. Ja. Har dere bra treningsforhold der dere holder til? Ja, det er greit nok, for å si det sånn. Mm. Ja. Kupert eller flatt? Ja, det er begge deler. Mm. Noe kupert, og så har vi et rettstrekke på 300-400 meter som vi kan bruke da. Slipper til litt på det? Ja. Ja, det blir spennende. Vi har mål å komme til start, og det har vel dere fortsatt. Ja, ja. Det, det. Det ligger godt an nå da. Går 56 lett nå, så uten å ha vært forskjørt noen ting. Ja, ja. Ikke helt at bakke. Aldri bedt av noe. Så. Aldri noe belastning, aldri noe hjelp. Og på sånne småstubber så har det vært ned på 3-4-4 liksom. Ja, da er det farten inne da. Ja, det er farten inne. Da får vi ønske deg lykke til. Spennende å se banen nå da. Ja. Da har vi kommet til hest nummer 11. Det Roknemia. Der jeg hopper etter Lomelden og Roknemai. Det Daniel Haugland fra Neslandsvatten som eier hoppa. Og dere har vært flinke. Dere har greid begge mønstersløpa. Og... Hva ellers kan du si siden sist vi møttes, Daniel? Nei, som sagt så klarte vi jo begge mønstersløpa på en grei måte. Ikke feilfritt, så vidt jeg kan huske, og gjorde en grei... Hun gjorde jobben sin, så var det greit ut. Hun har utviklet seg veldig og gått ned tiende sine sakte, men sikkert. Så hvordan? Synes vi er ute til vårens strabbeaser. Hvordan har dere trenet i sommer, da? Nei, nå har hun gått 2 dager med lange intervaller, og så går hun 2 dager med tempo og litt fartsleik. Litt sånn variert hastighet og sånt. Lange intervaller, hva tenker du på da? Nei, kjørte 550-600. Ja. Da får hun 5 drag. Og det er jamen, litt stigning først 200 meter, så er det flatt siste 400 meter. Så hun må jobbe ganske godt opp. Det er ikke rare motbakken som skal til på for å... Så du må ta i ganske mye. Mm. Har du kjøret med pulsmåler? Eller? Nei, det har jeg jo tenkt å kjøpe meg, men det har jeg ikke fått gjort. Mm. Men jeg innbiler meg at hun går ganske høyt i puls. Mm. Det virker at hun blir ganske
kommer inn etter treningstur, så jo ganske, hun ganske sliten. Det ser du på hele hesten, at hun har tatt ordentlig i. Sånn at vi er nok oppe i makspuls og roter. Men hvordan opplegget fremover nå? Skal du trene som... Ja, nå tenkte jeg kanskje å fortsette med den vi lag 500-600 meters intervallene, og den farsleken i hvert fall en måned eller to til. Den kom ut i januar-februar. Se litt hvordan hun takler pik før, og hvordan aksjonen som stemmer. Da. Så går det an å slette opp litt når... Mars nærmer seg, og treningsvalget blir litt bedre, men jeg kan sko med sommersko igjen, og følge knappere intervaller og få litt mer fart i kroppen, så skal vi få til start i april, kanskje. Mars-april, hvis testen med på notene. Ellers er det grei å transportere på... Ja, veldig grei. Hun har ikke nok uvannet på noe grei, og sko og grei på hengeren, og grei å kjøre med, og aldri slått, og grei sammen med andre. Har ikke de store unotene. Da får vi ønske deg lykke til. Tusen takk. Da står vi her med hesten som eies av Stine Solli til venstre og Stine Brog til høyre, og hesten heter Tarantino Hawk etter Purcell Hanover og Macbeth. Og den har gått prøveløpet, eller mønstersløpet, hva kan du si om det? Det har gått veldig, veldig fint. Han gjennomførte de på en strålende måte. Det virker litt sånn. Så dere den ligger etter planen da, skjønner jeg, i treninga? Ja, vi gjør jo det. Har det vært noen spesielle utfordringer med hesten? Egentlig ikke treningsmessig. Det vel heller oss selv som jobber med jo en travel hverdag. Og så med hesten det kanskje noen fôrinnpakning vi sliter med. Hva opplegget fremover nå? Nå vi i startgruppen på opplegget som heter vintertrening som toåring. Er det det? Vi følger det opplegget som Gunnar har satt opp? Ja, så stort vi kan. Ja. I forhold til... Og det har du følt hiten til også? Ja, ja. Ja, det har nesten fungert bra på oss, skjønner jeg da, som er greit mønsterløpet fint. Ja, det er... Og han har gjort det veldig lett. Jeg tror han har mye han har flere i nesebordet da han har gått i mønstringsløpet og trenet, men det virker veldig, veldig... Ser veldig rolig og avslappet ut da. Tror ikke han stresser seg opp så mye. Ja, men jeg tror kanskje det synes bedrar litt, for det... Da du kjører, men så det plutselig så merker du at han er våken. Ja, men det det som det skal være, er det ikke det? Jo, det bra det. Han snill, han går jo flott med andre hester, og det hjelper oss mye at han så rolig og hestevant. Og... Sånn her har vi planer med å komme til starten med på sommeren eller forsommeren? Ja, han skal ut i alle de store løpet og vinne millioner teirene sine. Det høres bra ut. Ja. Da ønsker jeg lykke til. Ja, takk for det. Da står vi her med Refselita. Der jeg hopper etter Quadrigo og Refstjerna. Det Ann-Kristin Refsan som eier hesten. Og det mannen din som trener. Ja, nå. Ja, og da, dere har vært kjempeflinke. Dere har vært kjempeflinke og har tatt begge mønsterløpene. Gikk 29.6, gikk av 2.58 og den 8.11 3.50 blank. Og da treningsopplegget vært siden sist, det har... Litt intervaller og med tempovekslinger. Og litt bakketrening. Og rolig tur her. Har det vært noen utfordringer? Har det vært noen skader ikke, eller noe sånt? Jo, vi hadde noe utvannet blod foran et mønstringsløp. Og viste et par dager før, og så fungerte hun ikke, eller hun gikk noen for krefter. Så vi måtte... Tilføre ser vi ut om binder og jern. Kunne se på unghester så alene at de ble litt lite rød blodlegge med. Oi. Men så kom hun tilbake. Nå er det helt fin. Ja. Transport og på bilen sånn her, det går greit? Veldig godt fornøyd. Ja. Temperament har hun, men hun begynner å oppføre seg veldig bra. Ja. Flott, da får jeg ønske deg lykke til videre. Til start er målet. Til start er målet. Det blir det på nyåret. Ja, ifølge han så vil han prøve et prøveløp i april. Ja, det høres bra ut. Så planen er klar. Lykke til. Ja, Gunnar, nå har vi jo vært gjennom en dag på Flåskogen, og da har vi hatt toåringer, gjennomgått toåringer og vært ute i banen. Hva synes du? Jo, dette er jo den siste samlingen for toåringene, eller for dette opplegget for dem som er to år. Og det kom jo ikke så veldig mange, men nesten hadde jo gått mønstringsløp, og det gikk jo veldig fint. Det er klart det er noe litt ujemt, det ville bestandig være, men hestene ser fine ut, og de har trent på, så det ser bra ut. Veldig fornøyd med det. Som vi har vært, det kanskje blir litt mye at vi er veldig fornøyd, men vi må jo si det at når de oppfører seg sånn og sånn, så er vi fornøyd. Vi synes vi har oppnått det som vi trodde vi skulle gjøre med dette her, og da får vi jo analysere litt etterpå og se
snøveien. Nå fikk vi et fint 8 kalvprosetter som kjørte rundt 2 minutter, det så jo veldig bra ut. Veldig bra ut, vi har samlet nesten alle sammen, utenom en som sleit litt med aksjon, og det sånn vil det jo bestandig være, de i vekst, og det noe som skjer sånn underveis, men den hadde jo gått mønstreløp den også, så det jo sånne perioder som så nå det jo bare for dem å få trent på skikkelig videre fram mot eventuelt start. Da får vi bare ønske dem lykke til, og så håper de kommer i banen som 3 eller 4-åring i hvert fall. Ja, det det vi som målet.